Oda forklarer. Lavere leie, lavere priser. Mange små matbutikker sentralt i byen med høy leie. Det ikke billig. Og kan egentlig sentral beliggenhet slå levering hjem på døra? Blir jo liksom ikke mer sentralt for deg enn døra di. Lageret vårt tilsvarer ca. 60 matbutikker. Da blir kostnadene lavere, og du får lave priser levert på døra. Sånn.